Da har jeg krabbet opp i en bås med vannmadrass DCC ISO, todelt vannmadrass. Kammer framme som tar støtet når kua bruker knærne til å reise seg og legge seg. Og et stort kammer bak som kua ligger på. I den besetningen vi er i her nå, store, tunge holsteindyr. Vi skal ta oss og skrape vekk litt av flisa som de bruker her, så en ser vannmadrassen. Og det vi observerer i den besetningen her er at dyra ligger veldig fint. Vattnet det fordeler seg fint når det er delt i to kammer. Og vi har også sett at møkk og skitt som eventuelt legger seg her, det er veldig lett å få av. Denne madrassen her, som jeg sa, en todelt ISO, kan også fås med et skumbelegg på 40 mm, som en legger under den her, for å heve komforten ytterligere. Et veldig godt valg for den som vil gi kua det beste underlaget å ligge på.